Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Torsdag kveld ble det klart at Liverpool skal møte Genk, Salzburg og nok en gang Napoli i årets Champions League. I denne episoden av The Cop-Out-podcasten skal vi selvsagt snakke om gruppespillet, vi skal snakke om Arsenal-kampen, vi skal snakke om Burnley-kampen, og vi skal selvsagt snakke om de tre fineste ordene jeg vet om på nederlandsk, Virgil van Dijk, Europas beste fotballspiller. Arve Vassbotten heter jeg, og med meg i denne episoden Torbjørn Flatin og Tore Hansen. Mens Messi og Ronaldo avtalte middagsdate seg imellom, så stakk Virgil van Dijk av med prisen de to nærmest har hatt klippekort på å ta de siste årene, og ble kåret til Europas beste spiller som den første forsvarsspilleren i historien. At han gjør det i konkurranse med de to der er vel kanskje ekstra imponerende. Torbjørn, hva tenkte du da han fikk prisen? Jeg vet ikke, jeg har liksom aldri vært så veldig opptatt av de prisene der. Jeg tenkte ikke så mer over det. Jeg glisa jo veldig når han... Når det var veldig fokus på Ronaldo og Messi foran deg med hudama som drev å snakke alle disse språka. Og så kommer det endelig til van Dijk, og hun lurte på liksom det var ordentlig å sitte der. Nei, hun lurte på hvordan det var å sitte ved siden av dem. Ja, oh, it's all right. Det var liksom helt han, it feels all right. Men så var det et eller annet, altså når jeg liksom fikk samlet meg, og så ble det liksom telt ned til at vinneren er, ikke sant? Så begynte jeg liksom, dette hadde jo vært moro å vinne, og når han da ble ropt opp, så må jeg innrømme at jeg røsket til, altså det, jeg synes det var veldig artig, og definitivt veldig fortjent. Jeg synes jo ikke, altså det fantastiske fotballspillere de to andre, men jeg synes jo ingen av dem hadde noe sånn der helt topp av sesong i fjor, så jeg synes det absolutt gikk til riktig mann. Og så en forsvarsspiller som vinner, Tore, er det ekstra viktig og ekstra gledelig at det også settes pris på? Det er jo det er første gangen, så det er klart det er litt spesielt å bli husket, kanskje litt nettopp på grunn av akkurat den bragden, men det jeg synes faktisk var gøyest er at når du ser de to legendene som hun damer på benken, som Torben omkalt hun, satt og brukte mye tid på, to legender som hun gjentok flere ganger, så ser vi plutselig en av våre sitter der, ikke sant? Sammen med de to. Det synes jeg også var egentlig stort når en, ja, ettersom sendingen har skrevet frem egentlig, du skjønte at han og de to der liksom var kremen av Europa, og en av de skulle bli årets spiller da, ikke sant? Og når han da ble det i den konkurransen, så ja, det var stort, det er jo ikke noe tvil om det. Hva tenker du at sånne priser har å si, bortsett fra at man får en anerkjennelse som spiller, men har det noe å si for klubben Liverpool også? Jeg synes i hvert fall det var veldig artig å se Ian Rush etterpå. Altså, jeg hadde aldri sett den glise så mye før. Han var oppriktig, virket oppriktig stolt som en representant for Liverpool FC der han satt. Kanskje det var et sånn lite nøkkelord, altså, at du føler deg litt stolt egentlig, at vi har så fantastisk mye å bety. Det er klart du kan... Sikkert kjøpe en del ekstra summerlir i summerbutikken nå med Virgil van Dijk, Player of the Year eller et eller annet sånt nå, men for meg føles det kanskje litt mer sånn at vi kan vise til at vi har vi hadde den beste keeperen i 2018-19 og vi hadde den beste spilleren, så jeg tror jeg føler litt sånn at du og det er litt sånn generelt da, altså jeg begynner å føle meg mer og mer stolt over det laget der. Dette er jo en kåring som ble gjort utifra en jury på 80 trenere som hadde lag i gruppespill av Champions League og Europa League i fjor, og så i tillegg til 55 journalister fra alle UEFA-land, som har fordelt poeng utifra de tre spillerne de mener er best. Og her er det også van Dijk vant med 305 poeng, Messi fikk 207, Ronaldo fattige 74 poeng, men bak der igjen så er det jo altså da Liverpool på 4., 5. og 6. plass med Alisson, Mané og Salah. Det er jo også ganske spesielt. Ja, absolutt. Og fire spillere i topp 10, liksom. Det er jo, det summerer jo egentlig opp det van Dijk sa, at selvfølgelig, du skryter din lagkammerat og alt sånt når du vinner en sånn pris, men det er jo også sant, og det er jo det som er egentlig filosofien bak alt som skjer på Anfield nå, det er
bygge lag og ikke enkeltspillere, ikke sant? Og de vet alle hvorfor de er der, for at de de har en manager, de har en filosofi, de har en måte å spille på som gjør laget sterkt, ikke sant? Og så er det selvfølgelig individuelle spillere på laget som står ekstra frem, og Virgil van Dijk er en av de, og han har vært veldig stor mer enn en sesong, og det tror jeg kanskje også viser hvor langt Liverpool FC har kommet bare de siste, si, to årene da. Jørgen har vært der siden 2015, men det er jo egentlig de siste to årene du føler at vi har tatt skrittet helt opp der, og det reflekterer den lista du leste opp nå. Det reflekterer, når du snakker om dem som har valgt ut de folka der, så reflekterer den anerkjennelse, en anerkjennelse av Liverpool FC fra fotballverden. Mm. Det er ikke bare vi som følger dem hver uke og holder med dem som driver og sier det. Altså, det er fotballverden som sier det, at vi har fire spillere blant de seks beste i Champions League. Mm. Altså, bare sånn digresjon. Både meg og Torbjørn og mange andre reiste til Liverpool i mange år. Men sånn som i helga før Arsenal, når du gikk utenfor der, så ok, du hører, du vet, det er akkurat sånn, du vet hvordan stemme, hvordan språk du normalt hører utenfor Anfield, i tillegg til Skaus, selvfølgelig. Men du hører tyskere, du hører nederlendere, du hører spanjole, i tillegg til alt det som har vært i mange år, og det viser også på en måte hva som har skjedd de siste sesongene, de siste årene med Liverpool FC, og hvor stort Champions League er utenfor Premier League-bobler, for å si det sånn da. Det er verdens største, mest prestigetunge fotballturnering, Champions League. Det er større enn Premier League. Alt som skjer rundt klubben nå, det er med på å på en måte styrke enda mer den hva skal jeg si, den store globale klubben vi har i dag, og så er jo hele tiden den utfordringen som klubben og organisasjoner som jobber med klubben og finner den rette balansen på hvor lista skal ligge i forhold til det jeg nevnte med folk som kommer til Liverpool for å se Liverpool spille kampe, men der har det helt klart skjedd mye, bare de siste to siste sesongene, vil jeg si, med andre typer supportere fra andre land som kommer til Anfield. Det er helt sikkert. Før vi skal snakke litt om gruppespillet, så er det noen av dere som bare kan ta en liten sånn oppsummering av Erik Cantonas tale, eller hva dere tenker om det? Den var bedre enn de sardinene som han hadde en gang i tiden, egentlig. Vi har lest gjennom den, men jeg skjønte jo egentlig ingenting. Nei. Jeg er jo imponert for så vidt over alle som var der, for at de greide å holde maska, altså. Men, det var vel det som var mest påtagelig, eller det som alle tenkte på. Hvordan reagerer jeg nå? Ja. Skal jeg klappe, skal jeg le, skal jeg smile, tommel opp, eller bare se og spørre oss ut? Jeg lurer på hva de programlederen tenkte. Presidenten i UEFA der, hva var det han tenkte? Vi inviterer han ikke neste år, vet du. Det er jo jeg type kanskje han, men det var noe med hele personligheten, ja. Måten han bare liksom, hva skal jeg si, traska opp der og bare litt antkledd og litt sånn, litt skjeggete kapsen, ja, ja. Og liksom litt sånn, og så ut som han skulle ut i naturen og kikke litt på på hva som finnes der, liksom. Det var liksom sånn, det var, that's next, jeg skal bare innom og hente trofé først. Liverpool starter årets Champions League-sesong med kamp bortemot Napoli og avslutter bortemot Salzburg. Hva tenker dere om oppsett her? Klopp har vel sagt at kamp mot Napoli borte i fjor var årsverste den sesongen. Det er jo litt å revansjere her. Ja, det er vel litt sånn, du ønsker vel kanskje å begynne hjemme og slutte hjemme, som vel Napoli gjør, regner jeg med da.
Men samtidig så har vi Napoli siste hjemmekamp. Så nei, jeg vet ikke når Italia begynner. Det begynner ikke dem en uke senere enn England. Eller hvordan er det, men det begynner ja, det har bare rukket og spilt en kamp forløpig i hvert fall. Ja, de en uke etter. Så det burde jo egentlig være relativt positivt at de har det så tidlig, skal jeg tro. Men du sitter jo med en følelse at kan si du avslutter med Genk, Napoli hjemme og til slutt Salzburg borte. Så du sitter med en følelse at hvis selv om Liverpool skulle surre litt i starten her, så har vi masser av tid til å ordne opp, egentlig. Og det har jeg kanskje en mistanke om at Klopp tenker litt på. Jeg tror ikke han kommer til å, liksom, selvfølgelig, du tar den første kampen mot Napoli seriøst, men at han føler det som noen sånn der være eller ikke være kamp, det tror jeg absolutt ikke. Altså, det taper vi, så får vi heller ta med oss det. Altså, jeg sitter med en sånn liten følelse at han kanskje nesten tenker litt sånn at vi har masse tid å rette opp dette her igjen, og i fjor var det jo sånn at vi faktisk tappte alle bortekampene og seilet videre likevel, så det bekymrer meg egentlig ikke noe, altså, men helt ideelt så er det vel liksom hjemme først og hjemme til slutt som er ideelt, men jeg synes det var greit trekning. Jeg skal over i fjerde runde, og da blir det hjemmekamp, så jeg er happy. Ja, hva tenker du, Torbjørn? Nei, Tore, om oppsett her. Og gruppa, for så vidt. Ja, det er mange måter å se det på, og sånn som det ble i fjor, så tror jeg det var ingen som hadde liksom lagt opp det at det skulle at vi skulle spille så mange dårlige kamper, og at det skulle bli så tight egentlig som det var på den siste kampen hvor vi redde oss inn, og så gikk vi jo videre til å vinne hele greia. Så det er litt vanskelig å egentlig se helt løpet her, men det er klart at Genk er jo, som vi på en måte spiller to kamper på i midten av oppsettet der, med borte først og returkamp på Anfield, holdt det på seg nesten bare drøy uke etterpå. Så er jo det to kamper som mange, altså for å si sånn, Napoli også jo fort kan vinne. Sånn at hvis du tenker at selv om Salzburg er et bra lag og har vunnet ligaen der nede, i hvert fall tror det er 6 ganger på rad eller noe sånt, så er det jo, Liverpool og Napoli som kommer til å kjempe om de to plassene, regner vi jo med, og så er det klart et bra resultat er å ikke tape i hvert fall første kampen, det synes jeg jo er ekstremt viktig da, å få den å rette opp litt av det inntrykket der nede i fjor, og så og kommer vi i gang der borte mot Napoli uten å dumme oss ut, uten å tape, så har vi en hjemmekamp mot Salzburg og to kamper mot Genk etterpå det. Og gjør vi jobben der, så er det som sagt hjemme mot Napoli og borte mot Salzburg etterpå det. Så de gjør vi 4 bra kamper der og kontrollerer Napoli i den hjemmekampen på Anfield, så bør vi ha kontroll på det egentlig. Hva tenker du om selve gruppa, Torbjørn? Er du fornøyd med det vi har fått der? Ja, jeg er ganske fornøyd. Jeg synes det var jo litt sånn interessant gruppe. Og så Klopp og kommenterte det. Vi møter to klubber som vi aldri har møtt før. Litt sånn opp- og fremavstormende klubber med satser hardt i hvert sitt land, spesielt Salzburg da, som er flinke til å finne fram nye talenter og sånt nå. Det som er litt negativt da, det er jo at hvis du tenker på å vinne gruppa, så fikk vi ikke den beste trekningen, for jeg føler jo Napoli er en utfordrer. Så det var jo på en måte, den dårlige trekningen var jo fra pott 2 med Napoli, og så tidligere hadde vi med i fjor, så synes jeg det er litt kjedelig, men sånn alt i alt synes jeg det var litt sånn midt på treet, og uten at det betyr så all verden, så er det et par nordmenn her som er involvert her og litt forskjellige også, så det kommer til å bli stor interesse rundt det, så gjerne det liksom. Og Salzburg er jo, du nevner jo talenter, både Mané og Keita har jo vært innom der, og Origi startet vel sine dager i Genk, så det er jo noen interessante poenger rundt det også. Ja. Manchester City fikk vel en langt enklere gruppe på papiret. Tenker du at det kan bli utslagsgivende med Premier League-satsingen samtidig her?
Ja, det er jo selvfølgelig ikke, vi er helst at de skal ha det mulig selvfølgelig. Nå er de såpass bra City at jeg tror det skulle være godt å gjøre at de fikk, du skulle hatt skikkelig uflaks hvis du skulle virkelig få et virkelig tøff gruppe da, men det har vel liksom litt snudd for dem, har de ikke det? Så til å begynne med så hadde de tendens til å få veldig harde grupper, men de siste årene så har de jo fått det helt motsatte. Mm. Så nei, det klart, altså, du kan jo risikere i gåsøgne at de får en eller to kamper her som de ikke har noe å kjempe for, og kan stille med redusert lag. Det var vel for så vidt litt negativt da. Chelsea synes jeg var det laget fra England som fikk den hardeste gruppa. De fikk jo kanskje den jevneste gruppa av alle. Tottenham fikk også en bra gruppe, fordi de fikk bra trekning fra nivå 3 og 4. Så England får mange lag med videre igjen. Så må jeg jo bare si at jeg har jo sett, jeg så det for så vidt på sendingen, men jeg har sett på Twitter, det er bare en liten morsom greie da, men du har en såkalt, du har gjerne, ser etter en dødens gruppe da, og det må du vel kalle den gruppa, gruppe F med Barcelona, Dortmund og Inter. Ja. Og så du ansiktet på han der ene fra Slavia Praha som ble det, når han ble det fjerde laget. Jeg tror han fikk en sånn plutselig innskyttelse av galgenhumor der. For plutselig så bare begynte han å hikste etter han, så jeg tror det var latter, men så det var litt morsomt. Men for å nevne da, altså Chelsea fikk jo da gruppe med Ajax, Valencia og Lille. Manchester City fikk jo da Shakhtar Donetsk, Dinamo Zagreb og Atalanta. Det er vel Martin Skertel nå har kommet inn, så ja. Kan jo lage litt utgang han der. Både Shakhtar og Dinamo er jo antagelig en kandidat til å være det lager du helst vil trekke i de der to, gruppe 2 og 3. Mm. Så det er kjempehjelig trekning, så fikk de kanskje det beste laget i gruppe 4 da, så veier litt grann opp, men ja, nå så stopper jeg deg midt i... Nei, det er helt. Siste er da Bayern, Tottenham, Olympiakos og... Røde stjerne, som sagt. Ja. Mm. For nå var jeg inne på UEFA's side, så da måtte jeg... Men takk for hjelpa. Skverna stjerne, eller et eller annet. ja, ikke sant? Så, ja. Av andre nyheter i dag, så ble jo Alex Oxlade-Chamberlain tatt ut på landslaget, sammen med Jordan Henderson, Trent Alexander-Arnold og Joe Gomez. Hyggelig for Ox å komme tilbake i varmen, selvsagt. Men føler dere at han har vist nok til å fortjene den æren så kort tid etter skadekompakka sitt? Jeg ble jo veldig glad når jeg så det, men jeg ble litt overrasket også. Han har jo vist formstigning, og var vel en... Jeg vil ha hatt en bra uke for så vidt den siste uka. Men det har tatt kanskje litt tid, og han er ikke i toppform, vil jeg si. Men alt, jeg tenker jo sånn da, du ser det jo selvfølgelig med veldig røde øyne dette, at alt som kan gi han en boost, alt som kan gi han mer selvtillit, alt som kan løfte Ox Chamberlain, vil være veldig bra for oss. Og det er kanskje mer sånn jeg tenker på det, men ja, håper han får den det løfte, lille løfte som han trenger, og hvis han overhovedet trenger en boost, eller om det er bare den at han må spille seg inn. Det er ikke mange kamper han har spillet fra start, husk på det, etter skaden, så han er fortsatt der. Han er definitivt ikke helt tilbake der han er på sitt beste. Så jeg håper dette kan være med og gi han et skritt videre. Vanligvis så hater vi jo disse landslagspausene og redd for spillere og sånt, men er Ox mot et sånt tilfelle hvor det faktisk er bra at han får litt landskamper, kanskje nå får enda mer kamptrening? Er det det du prøver å si? Prøver å si var kanskje feil, men... Det med skade er jo, og Ox i samme setning, det er jo det er jo en farlig setning, men... ja, jeg tror jo at det han trenger nå er kampe. Nå tror jeg neppe at han spiller 90 minutter, men at han får kamptrening, får et avbrekk for Liverpool og komme ned i det miljøet der igjen. Og det er liksom ikke... Altså, det er en usikkerhet som på mange måter blir borte også, ikke sant? Er jeg god nok på landslaget igjen? Vil jeg være med aktuell for troppen? Og i dag fikk han svaret ja. Du er med i troppen. Du er en av dem vi vil satse på. Så, som sagt, han er ikke tilbake i toppform, men håper det er et skritt på veien. Det som gir meg en god følelse med det uttaket der, det er at, fordi at jeg føler absolutt ikke han har
spilt seg inn i noe engelsk landslagstropp, og jeg tror ikke han kommer til å starte noen av de kampene der, men jeg regner jo med at Gary Southgate har fått positive meldinger fra Melwood om at dette ser bra ut, at du kan regne med Oxlade-Chamberlain utover, og at han derfor, som Tore nevner, vil ha han inn i miljøet igjen, at han ser for seg at han som en type som han kan satse videre på. Han har tatt ut 25 spillere her. Han kommer ikke til å bruke alle dem, men han vil ha han inn igjen og gjøre at han føler seg som en del av det, og det synes jeg positivt, for jeg tror det at hvis det hadde vært litt mer usikkerhet i forhold til den fysiske formen og sånt, så tror jeg ikke det hadde skjedd, og det gir meg egentlig en god følelse, egentlig. Det, sånn ser jeg på det, at det er det mest positive med det uttaket der. England møter altså Bulgaria 7. september og Kosovo 10. september, bare så har vi nevnt det også. Vi må over til å snakke litt om Liverpool og Arsenal. Dere får korrigere meg om dere er uenige, men Liverpool leverte soleklart årsbeste etter min mening da de slo Arsenal 3-1 på Anfield i helga. For regler så var det et øyeblikk tidlig i kampen der Liverpool var oppe i 16-meteren med fire mann mens Leno hadde ballen, som jeg koset meg mest med, til tross for veldig mye annet bra spill også, for da tenkte jeg at nå er vi tilbake der vi skal være, og intensiteten er liksom tilbake, og gutsen er tilbake, og det ligner liksom på den fotballen vi vil se. Hvordan vil dere oppsummere denne seieren her? Altså, jeg har jo egentlig følt at jeg har gått og surmula litt grann. Jeg har egentlig ikke gjort det, men det har vært litt rusk, tross alt, i de første kampene. Vi har egentlig ikke styrt midtbanen over noe særlig tid, synes jeg, i noen av kampene. Beste tilfelle var kanskje mot City i Community Shield. Du begynte å prate litt om at nå er det viktig å komme igjennom denne her perioden her før landslagsoppholdet, hvor vi kanskje får tilbake et par spillere og så videre og sånt. Og så føler jeg 90 minutter av Arsenal, så fjerner du det med et pennestrøk. Fordi alt som du ville funket. Altså alle var på, alt var intensivt. Det ble presset intenst over hele banen. Midtbanen tok tak, var først på ballen, presset Arsenal bakover. De visste ikke hva de skulle gjøre. Vi hadde dem helt på knea, et antatt topp 6-lag. Så for meg forandret det veldig mye. Altså, det ga veldig gode svar på at her er vi med igjen. Ja. Det er sånn 90 minutter med fotball kan gjøre med deg. Hva med deg, Tore? Det var du på kampen. Ja. Hvordan opplevdes det fra tribuneplass? Jo, det var bra trøkk. Det som var veldig, veldig positivt er jo at dette er en mer eller mindre ren maktdemonstrasjon. Og det ble liksom hauset opp kampen, kanskje litt feil, men det var litt sånn en del, en mot to på ligaen som møtes, og Arsenal har vært en del i media fordi at de er kjøpt, de var aktive i transfervinduet, og vi var ikke det, og de fikk vel en brukbar start før de møtte oss, og så det var liksom kanskje du hadde noen sånne spørsmålstegn alle det Torbjørn var innom, altså hvordan ville midtbanen vår klare det, ville vi klare kvalitet bak, Adrian bak oss, ikke sant? Men det var en skikkelig opptur, og jeg synes jo at å se den midtbanen fungerer sånn som vi vet at han kan nesten på sitt beste, det var deilig. Vi vet hva de tre på topp kan, vi vet hva egentlig de fire bak oss kan, og så å få i gang midtbanen, og Fabinho synes jeg hadde sin beste kamp for sesongen, vil være en viktig spiller for oss i år. Kom sterkt i fjor, men det tok tid før han kom i gang, men han er helt klart en mann Jørgen satser 100% på, og det er deilig å se at han nå er begynner å komme i form, og det trenger vi. Hans bortekamper i Champions League, for eksempel, og andre viktige kamper som kom tett som hagl nå utover høsten. Og nå er det ikke mange ledige uker, for å si det sånn, frem til nyttår, med tanke på
at vi nå har hatt egentlig to fri uker mellom Southampton Arsenal og Arsenal Burnley nå, så vi trenger folk i gang, og det ser det endelig ut til å bli, og det var vel egentlig ikke så mye tvil om ville skje heller, men nå er vi der at vi, hva skal jeg si, du føler at du ser, du har kanskje mer den tryggheten du hadde fra forrige sesong da, ikke sant? Og det er fint å ta med seg inn i, til lørdag når vi spiller mot Burnley lørdag kveld. Akkurat med Fabinho, der er det jo et ganske stor kontrast til hvordan han fremstod mot Arsenal i fjor. Det var ikke mot i november, han hadde ikke kommet ordentlig i gang og sånn, men han har jo virkelig, han er kanskje det som representerer den største endringen fra den kampen, sånn jeg ser det i hvert fall. Hva tenker du om Fabinho i laget nå, Torbjørn? Ja, det er ikke tvil om at han har gradvis bare finnet tråden mer og mer og stå fram som en veldig bra spiller og en veldig viktig spiller. En type som jeg føler at vi ikke har helt lik. Så det tok nok tid. Så kan vi diskutere om det var engelsk fotball, eller det var kanskje vel så mye kloppfotball, kanskje, at hvor fort det skal gå for å få dette til å funke, og hvis det ikke funker, så går det fort litt i støkker. Det som må på en måte kanskje var litt fortellende, var jo at dette var den første kampen hvor du hadde en hel uke å forberede deg på. Og sånn så det ut. Altså, de så rett og slett utvilt og gira ut. Og det kan jo bli spennende, så nå har vi en uke til neste kamp også. Ja. Men så er det omtrent nyttår, hvor du kan risikere i gåsøgne, fordi at hvis du spiller to kamper i uka, så betyr det at du, stort sett at du gjør det bra, men da blir det ikke mye ukesopphold, for å si det sånn, så det blir en utfordring for Klopp, og det vet han selvfølgelig om, men det tror jeg kanskje også var litt fortellende, at de, og at vi kanskje av og til glemmer det litt, at det har vært mye hardkjør og lite pussing og det er lang sesong, så men det var jeg synes det var en veldig godt å få en bekreftelse på at når vi er klare for match sånn som det er der, så er vi helt på samme nivå som i fjor. Men kan det være at altså Liverpool har hatt en mye mer intens start på sesongen enn de fleste andre? En ting er jo slitasjen, men kan det også ha vært med å bidra til at de finner rytmen raskere? Jeg er litt usikker på det, altså, men det tror jeg går mer på den der berømte gegenpresset, altså. Hvis det sitter, så sitter veldig mye annet, altså da går det veldig mye lettere for de andre også, i forhold til oss, og formasjoner eller spillerelasjoner. Så jeg er litt usikker hvor mye det har å bety, altså jeg tror det går mer på at det, for eksempel midtbanen får en veldig mye lettere jobb hvis de blir presset skikkelig fra topp. Jeg er ikke noe sånn fantastisk begeistret over å ha Henderson og Wijnaldum som indreløpere for så vidt, for jeg synes det fortsatt er litt sånn der mye løping på en måte og lite kreativt i og for seg, men det er jo umulig å kritisere det etter en sånn kamp som det der. Men når vi spiller sånn, så blir de også på en måte litt andre spillere her, mens de i andre kamper liksom ser litt baktunge ut og sånt. Så jeg vet ikke, det blir veldig spennende å se Klopp nå, for det er et par spillere, blant annet min gode venn Shaqiri, som du begynner å bli litt grinte, rett og slett. Han ser mer og mer mugen ut hver gang jeg ser han på benken. Men jeg er ganske overbevist om at han får sjansen nå i løpet av neste periode, altså ikke Burnley, men etter landslagsoppholdet, for da er det cupkamp her i hver midtuke. Og det blir litt spennende å se hva Klopp gjør der, altså, for der er jeg ganske overbevist om at han kommer til å sjonglere en del. Men hjelper det den trekningen vi har hatt i Champions League på akkurat det også? Altså, han sier jo selvsagt at man tar alle seriøst, og det gjør de, og sånt, men hvis man skal være ærlig, så er det jo Napoli som er den store utfordreren i gruppa, sånn, man kan jo gå på noe bananskall og sånn, for all del, men er det en mulighet til å spare litt spillere, det at man fikk den gruppeutrekningen her?
Jeg tror han kommer til å kanskje rullere litt. Jeg tror kanskje Shaqiri på en måte en av dem som du føler inne der. Altså, Klopp tar Champions League veldig alvorlig, så det blir ikke noen store forandringer, det tror jeg ikke, men at han bytter ut 2-3, det tror jeg kanskje. Det blir i Liga-cupen derimot. Og nå trakk de MK Dons også. Jeg tror det kommer til å bli nærmeste skyggelag. Altså ikke toppen, en eller to av de som starter kampen helgen før. Så litt mer usikker i Champions League, men nå har jeg sagt det. Altså jeg føler jo Oxlade-Chamberlain, Shaqiri, James Milner... De gutta der kommer til å bytte en del med Henderson og Wijnaldum, for eksempel, helt sikkert. Og så kommer han til å av og til gi en frikveld til en av de tre på topp. Tenker du om det, Tore? Om rulleringer og sånt fremover? Jo, vi må jo det. Det er helt sikkert. Og jeg tror også at når vi får spilt, når vi får ferdig hva skal jeg si, programmet nå til landslagsfotballen begynner, så markerer på en måte det den lille innledningsfasen på sesongen, og at fase 2 som kommer nå med midtukekamp over eneste uke, så vil vi få se en eller to nye navn, spesielt når du snakker Liga Cup og kanskje noen av de lettere kampene i Champions League da, i hvert fall på papiret. Så og Shaqiri definitivt, det er jo en liten sånn hva skal jeg si, vi vil ikke akkurat kalle det mystisk, men det er jo litt rart at han ikke har fått noen minutter ekstra, synes jeg nok, men jeg må jo nesten bare ta det som en bekreftelse på at Jørgen Klopp ikke ser det. Han ser han som en ideell spiller i det systemet, den måten han vil at Liverpool skal spille på. Ja, samtidig så det som hvis du tenker at han ikke det faktum at ikke han starter man kampen, så er han jo, synes jeg i hvert fall, veldig anvendelig og fin å ha på benken og kan komme inn, han kan gjøre ting på dødballet, han kan gå gjennom, han kan linke opp og han kan score mål, så jeg håper jo han gliser litt mer ut over sesongen, for vi trenger også den type spillere, ikke sant? Og vi så hva Origi gjorde i fjor for oss når han kom inn fra benken, og vi trenger spillere som kan hver sesong, holdt på å si, som kan komme inn og overraske litt, og vi vet jo hva Shaqiri kan gjøre på sitt beste, men det virker jo helt tydelig nå at han ikke får veldig mange kamper fra start, i hvert fall, bortsett fra de oppgjørene som tidlig cuprunde og den type ting. Det virker jo egentlig opp- og avgjort i forhold til sånn som laget ser ut nå, med veldig mange skadefrie i de posisjonene han er aktuell i. Da. Men så er det jo hvem andre får vi sett da, ikke sant? Som Torbjørn sier, Liga-cupen. Det var jo kanskje det som var en liten skuffelse i fjor, med at vi ble slått ut så tidlig, at vi fikk ikke sett så... Altså, de nest beste mistet et par kamper der, på en måte. Og det... sånn sesongen ble, så var det kanskje jo en liten blessing in disguise, men... Det er jo de kampene der da, at vi kan få en liten bekreftelse og både den ene eller andre veien på hvordan de klarer seg i obligatoriske kamper. Så vi var jo håpet at vi kanskje får en liten rønn der mot jul og får sett flere av de nest beste denne sesongen. Brewster for eksempel er jo en spiller som vi hørte mye om i preseason, men ikke har sett det da i sesongen. Ja, det er vel et par av dem som har kommet litt i bakgrunnen, men jeg forventer at Brewster, Kiana Hoover, kanskje spesielt, muligens Curtis Jones,
kommer til å få en start i Liga-cupen. Det tror jeg. Du har der er vel kanskje køen litt lengre da, men han fant den berg og muligens, men så forhåpentligvis som Tore sier så det godt nok til å sette MK Dons på plass så at vi kan få noen flere kamper i Liga-cupen. Når du nevner det, en spiller som, jeg vet ikke om han hadde vært aktuell for det, men Bobby Duncan, hvis han skulle fått en førstelagskamp, hadde det kanskje vært den kampen der også. De fleste har vel kanskje fått med seg, men i går så gikk jo agenten hans ut kraftig mot Liverpool, fordi de har nekta han en overgang til italiensk fotball og Fiorentina, er det vel? Ganske trist sak det der med en agent som går hardt ut og en ung gutt som blir lidende, men hva tenker dere om den saken der og måten dette kom fram på? Nei, det skal jo rett og slett ikke skje. Og en spiller har jo en agent av flere årsaker, ikke bare på grunn av penger og overganger, men en agent skal jo også ivareta en spiller, og spesielt en ung spiller som Bobby Duncan. Da blir det på en måte ekstra feil det som skjedde i går, og i tillegg at det liksom blåser ut på den måten på sosiale medier. Du mister jo, altså, for å si det på godt norsk, han er jo nesten ferdig som agent, det er det ene. Det en bare må håpe på er at Duncan ikke er ferdig som spiller, og ikke Liverpool, for han er jo et talent, det er jo ikke noe tvil om. Og det var gøy å sette hva han kan få til i klubben. Han har jo litt sånn spesiell historie bakgrunn med at han kunne ha signert en proffkontrakt i City, men valgte å gå tida ut uten å gjøre det, og mistet da en hel sesong. Trente vel med Wigan, og endte da til slutt i Liverpool i august i fjor, og vi betalte et par hundre tusen pund foran drømmeovergangen. Søskenbarn av Steven Gerrard, familien er fra Prescott, rett utenfor Liverpool, og våre stor fan av supporter av Liverpool i mange år. Så da dette skjer med den forhistorien med det som skjedde i City, og så er det jo veldig synd da. Agenten er jo veldig fersk, tror jeg, for Bobby Duncan. Duncan hadde vel samme agent som Sterling, tror jeg, før. Det er trist fra ende til annen, og nå er jo nå får vi jo se da hvordan Liverpool redder dette inn, men jeg er helt sikker på at de kommer til å løse det på best mulig måte for spilleren i hvert fall. Hva tenker du om dette, Torbjørn? Har du sett noen eksempler før på at så unge spillere har gått så hardt ut mot klubben på denne måten fordi man blir nektet en overgang? Nei, det ble jo litt annerledes. Han var jo selvfølgelig mye lengre i karrieren, men det er klart Raheem Sterling var jo litt av det samme da. Hadde jo han Jerome Sinclair. Han var i hvert fall tidenes yngste Liverpool-spiller. Han gjorde nok litt av det samme for så vidt. Altså, han tok en vurdering om at han syntes han var for langt unna, fikk for få sjanser. Og det har ikke gått bra. Litt her og litt der, og ikke kommet seg fram. Så jeg håper jo liksom nå at du kan si jeg er litt usikker på hvor, altså han er en ung gutt, Bobby Duncan, så det er jeg nødt til å ta med i betraktningen her, men det at han tidligere da hadde agenten til Raheem Sterling, synes jeg ikke akkurat det er noe sånn stor tillits punkt for han. Så det jeg håper er at han kunne ringt han der søskenbarnet sitt, og så spurt hva han ville gjort, og jeg håper at det da hadde beskjeden vært at det første du gjør er at du ringer til agenten og sier at deg vil jeg ikke ha noe mye med å gjøre. Og så ordner Steven en bedre agent for han. Det ville jeg først jeg ville gjort. Men
det lukter jo liksom litt av hele saken, synes jeg. Altså, for det første så kan jo ikke si at han ikke fikk sjanser I sommer, for han var jo med til USA preseason og så videre. Og, for andre så Harmel driver jo flørta litt med noen utenlandske klubber blant annet, om noen overgang og sånt noe, så... Jeg skjønner litt at Liverpool også blir litt sånn der fed up da, men forhåpentligvis så ender dette rimelig bra, men at han kommer til å spille noe mer I Liverpool, det tror jeg ikke. Ja, det som ekstra trist med sånne saker med så unge spillere jo hva de gjør med den ekstra karrieren, om de blir sett på som vanskelige og ikke vil få de sjansene de kanskje kunne fått andre steder også, fordi at man gjør så dumme ting og har dårlige rådgivere. Men jeg tror han bør følge rådet ditt, ja, og ringe Gerard. Jeg er litt usikker på hvilken vei det går, men det skjer mekligere ting I fotball enn at han for eksempel om et år til likevel skulle fortsatt være på Anfield, men det som det liksom bare for liksom urimeligheten med det agenten gjør, ikke sant, og går ut og agenten finner en klubb og han tror han skal få masse kampe for Fiorentina, det bare det den, hva skal jeg si, den manglende logikken der gjør jo at en ser hvor feil det har blitt og hvor feil agenten har opptrådt, og en agenten den profesjonelle part, ikke sant? Han skal gi råd til en ung gutt. Jeg tviler jo på at det Duncan som har presset på. Jeg tror det agenten som har fyrt opp under, så selvfølgelig spilleren I hvert fall delvis blitt med på det naturligvis, men når du så ung, så i dagens fotball så det ikke mange som slår igjennom I Liverpool når de på den alderen der. De fleste nærmere 20 år kanskje, kanskje til og med over 20 år før de spiller regelmessig på første laget. Og så han, det mye som har gått galt her, og vi, som sagt, jeg tror spilleren blir ivaretatt på en god måte av Liverpool FC, men så får vi se hva som skjer med selve karrieren da videre. Den henger nok I en tynn tråd. Det nok sikkert. Jeg enig I det, Torbjørn. Vi får flytte fokus til A-laget igjen. Burnley nå neste motstander før landslagspausen. Forventer dere noen endringer på laget der, og hva tenker dere om det vi møter I den kampen? Nei, jeg forventer ikke noen forandringer, det må jeg si. Det må I tilfelle bli bare kanskje bytte ut en indre løper, men nei, jeg tror de samme 11 starter som mot Arsenal, og som jeg nevnte, det kan bli siste sjansen på lenge hvor Klopp har mulighet til å kanskje føle at han kan bruke samme lag to kamper på rad. Det sånn der kamp som du føler I utgangspunktet, I hvert fall før, var litt ekkel. Møter et, hva du vil gjerne kanskje kaller et typisk britisk lag da, med høy innsats, fysikk, direkte spill, dødballer og så videre. Men Liverpool har kommet til en posisjon nå at det der en kamp som du nærmest forventer at du må vinne. Hvis du tenker at Manchester City hadde vært I situasjon, så hadde du vel ikke forventet at de skulle tape noen poeng I en sånn kamp, og det skal du ikke gjøre med Liverpool heller, mener jeg. Altså, klart, det mulig å gå på et feilskjerm, men normalt sett så skal det være 3 ganske sikre poeng. Så breial føler jeg at du nesten må være nå. Burnley hadde vel en sånn sesong forrige sesong hvor de sleit I starten. Jeg tror mange begynte å finne ut litt av hvordan de spilte, og så kom de etter hvert, og det skal de ha. Altså, de legger seg ikke for noen. Startet bra nå, det vel Ashley Barnes som heite mannen, så han må vi få stoppet, men Liverpool skal være for god for Burnley. Tenker du at det blir grei skøring, eller? Nei, jeg tror det blir en tøff kamp. Du vet jo delvis hva som venter der, men
en klassisk britisk bane med folk tett inntil og britisk manager og et lag som ofte bra på på hjemmebane, så det blir tøffe tak, og selvfølgelig Burnley har jo det utgangspunktet at de vil gjøre alt for å kjempe oss ut av stilen, og det er ikke noe hemmelighet også med spillet, men leverer vi på et høyt nok nivå, så er vi allikevel svært, svært vanskelig å stoppe, og så har vi jo jokeren våre på topp da, som veksler om å score. Men det som vi kanskje får en brukbar test på her, det er jo Adrian bakerst, dødballe, cornere, innsvinger i feltet, og muskler og harde dueller, så det blir kanskje en litt annerledes kamp enn det vi har sett til nå i sesongen. Hva tenker du om Adrian i en sånn setting da? Når du først drar det opp? Jeg vet ikke om vi fikk så mange flere svar mot Arsenal. Det var jo det en kamp hvor vi hadde ekstremt mye av ballen i periode, og Arsenal skapte relativt lite, men han virker jo, hva skal jeg si, han er selvtillit, det tror jeg helt sikkert, og han når han slapp inn det ene målet som han for så vidt ikke kunne blames for, så så liksom han skal si en positiv reaksjon der han bare hoppet opp og sparket vel hardt i stangen og var skikkelig forbannet, og men han kan gjøre feil, han kan gjøre redning, det er litt sånn type keeper han er, tror jeg. Selvtillit til å komme seg hvis han gjør en blunder, det har du vist fra tida i West Ham, men selvfølgelig, altså hvis jeg skulle ha spilt mot Liverpool på lørdag og var manager, så ville jeg ha pekt på han som et svagt punkt, det er det ikke, du kommer liksom ikke unna den, altså. Ja, jeg er for så vidt enig i mye av det. Altså, Adrian er en svakere keeper enn Alisson. Det er realiteten, men jeg tror ikke han er en type som du på en måte lett får ut av fatning, altså. Så hvis Burnley på en måte har en plan om å ryste han, så har jeg en følelse at det kan gå ganske bra. Jeg tror han er ganske tøff i huet, men han kommer definitivt til å gjøre flere feil enn Alisson, så får vi håpe at det ordner seg til helgen. Så jeg vil jo tro at de trappetrina som Alisson gjorde i Monaco i dag, den ble vel mer grundig studert enn noen som har gått trappetrin av løpesupporten før, kanskje, men for å se hvordan den der leggen funket, men det så vel ikke så aller verst ut, så vi får håpe at han ikke er så langt unna, men Jeg satt og tenkte på at han så litt preget ut, faktisk. Når han gikk? Ja, jeg synes han gikk litt sånn, litt sent over golvet, altså. Ja, det var jo ikke akkurat noe spredt opp, det var det jo ikke, men nei, jeg vet ikke, jeg fikk ikke noe sånn negativ følelse, ja, men jeg vet ikke. Den tilåten i hvert fall å reise ned litt, altså. Ja, ja, det tenkte jeg også. Det er som et positivt i seg selv. Så vi får se, men nei, altså Adrian er selvfølgelig et spennende kort, usikkert kort da, og vi er vel ikke veldig trygge noen, men jeg som jeg har sagt flere ganger, jeg tror han har, altså når det gjelder temperament og sjøsikkerhet og det å kunne takle sånne store situasjoner, så tror jeg han holder godt mål, altså. Det kom jo en ganske interessant statistikk denne uka her, når man så på de siste 15 kampene, og det gapet fra Manchester City og Liverpool ned til de andre lagene. Jeg vet ikke om dere
har fått med dem, men jeg skal i hvert fall nevne det likevel, fordi på de siste 15 kampene så har da City 14 seire og 1 uavgjort, mens Liverpool har 13 seire og 2 uavgjort. De to lagene har da 43 poeng og 41 poeng. Og så må du altså helt ned til 15 poeng mindre på de 15 kampene for å finne Arsenal, Crystal Palace og Chelsea med 26 poeng. Manchester United har 19 poeng, og så har du Tottenham da, som har på en måte blitt regnet som en av de store utfordrerne her, som altså med de resultatene i de siste 15 kampene, bare 4 seire og 3 uavgjort og hele 8 tap. Hva tenker du om det? Er de ikke å regne med lenger? Vi er forsiktige mennesker, vet du, Arve. Altså, vi tøkker å liksom breie være for breie alle. Og vi tror det blir vanskelig her og vanskelig der, men altså det er vel nok av dem som nå sier at City og Liverpool er egentlig en liten klasse for seg selv. Mm. Det, er du en av de, eller? Ja. Jo, men altså, se på kampene som er spilt den sesongen. De antatt nest beste bak City og Liverpool. Der er jo klasseforskjell på det City og Liverpool har vist bare på de første rundene her nå. Det er jo ikke tvil om. Og sånn som Tottenham var det måtte tilbake til januar for å finne siste borteseier. Så det var noen merkelige tall der, og bra for oss, men så får vi se da hva altså, vi skal ikke bli for breial og si at vi vinner hver eneste kamp, men altså i utgangspunktet så mente jeg jo det jeg sa, at det skal en liten katastrofe til for at vi ikke vinner mot Burnley. Altså, sånn må vi på en måte regne litt nå, men vi er nødt til å gjøre oss en klopp og ta en kamp på gangen i og for seg, men at det blir noen andre enn Liverpool som, og City som blir nummer 1 og 2 i år, det har jeg ingen tro på. Nei, det er helt enig. Altså, det er jo en del av disse klubbene her hvor det er en del sånn usikkerhet fortsatt også, som spesielt på grunn av overgangsvinduet, hvor det tydeligvis kommer til å skje en del ting denne helgen her, både i Spania og andre steder. Både Tottenham og Man United har jo spillere som kanskje gjerne vil bort, og som sitter og venter litt på et tilbud der. Tenker dere at det påvirker de to klubbene spesielt, eller? Ja, så det stjeler jo tid og oppmerksomhet da, og det viser jo for eksempel med United og sånn ryddejobb de faktisk har i hendene, og når de klarer å få så lite inn, så er jo ikke det noe styrke. Det er det definitivt ikke, altså. Ja, jeg sa jo før sesongen at det var City og Liverpool som hadde alt på stell, og dro vel for så vidt delvis med Tottenham, men de surrer litt dem også, så dem også er jo veldig usikkert et par spillere her, ikke sant? Viktige spillere som godt kunne tenkt seg å spille en annen sted, så det er ingen grunn til å tro at i ligaen ikke kommer til å stille litt mer som i fjor, men det er klart forrige sesong var spesielt med de antall poeng og de avstandene som du nevnte, Arve, men at det er de to topplagene, det tror jeg altså, men det gjelder å holde seg fast på hesten her, altså jeg bare tilfeldigvis kikket her på den lista med kamper som Liverpool har framover, og dem har møtt alle de såkalte topp 6 innen midten av november. City da tror jeg har spilt mot 1 eller 2 her, så vi har faktisk en ganske tøff åpning etter hvert her, så vi det er bra at vi viser mot Arsenal at vi har allerede mye på plass. Vi skal vel spille borte mot Napoli midtuga før borte mot Chelsea. Nå blir jo det Chelsea satt en søndagskamp, så det passer jo veldig fint, men det hoper seg fort opp med tøffe kampe. Med det så tror jeg vi takker for oss denne gangen. Takk for at dere var med, Torbjørn og Tore. Og så sier vi bare ha det bra så lenge. Ha det bra. Up to Reds. Ha det.